Hei sann, og velkommen tilbake igjen! Vi befinner oss her med Telenor-ligaen. Jeg er Fearsome. Med meg har jeg ingen andre enn Smiley-guy. Velkommen. Tusen takk, Eskil. Dette har vært en fantastisk event for alle oss involverte. I dag kommer vi til å ha en nydelig kamp mellom Super Goat-smøgla og Team Gamer-Mag. Og det skal ikke, altså det skal sies sånn, det er ikke toppoppgjøret på tabellen akkurat nå, for begge to har hatt en sleip start, rett og slett, kommende ut fra runde 1. Og da henholdsvis Supergodt Smøgla gikk på en uavgjort mot Arcane Gaming, ikke akkurat resultatet de trengte. Og GamerMag, de sleit med å vise fram noe veldig positivt. De ble rett og slett rundgjort av Celestial Gaming i første runde 2-0. Så alt står på spill for de to lagene her i dag. Ja, det har vært en ganske interessant start på turneringen. Det er veldig mange lag og spillere som rett og slett har prestert på et nivå vi ikke helt hadde sett for oss. B-Ekstra ser ut og muligens har tapt 2-0 mot Ataxi. De har i hvert fall tapt en runde, men enda litt drama i kulissene om hvem som får den andre kampen. Men det virker mest sannsynlig foreløpig som om Ataxi kommer til å vinne 2-0. I tillegg så Team No Name gikk 1-1 mot Tiger. Tiger var en av som en veldig stor underdog, og No Name er en av de topp 4 lagene. Og det ble egentlig veldig mange overraskende du kom til å se. Ja, i tillegg så har det vært ekstremt mange 1-1-situasjoner. Foreløpig er det bare Celestial Gaming som klarte å vunne begge kampene sine offisielt, og det var mot Team GamerMag. Men Team GamerMag har fortsatt prestert ekstremt godt så langt denne turneringen, der de har en solid spillestil, og de kan nok ta seg opp. De kjemper mot en av forhåndsfavorittene og tappte, men de har allerede vist god form, og comeback-potensialet er veldig stort. Og med tanke på at Supergodt Smøgla, som er Reina som er et sterkt lag, de har begynt å slete litt mot Arcane Gaming, som kanskje er litt jevnstilt med Team GamerMag, som skal ikke se vekk fra at det kan bli ekstremt jevnt mellom disse to lagene i dag. Betyr det at du føler her rett og slett at det er en slags favor her for GamerMag, at det er dem som har overbevist dem mest kommet inn så langt, både fra de rykket opp som Northern Vikings, var navnet de hadde faktisk hatt fra høstsesongen i fjor, og så ble de plukket opp av nettstedet GamerMag.no. Foran sesongen, fikk en trener fra dem, og det er annet det har å bidra med, at plutselig har et offisielt lag som står med rundt det. Yppe, det lener du litt mot at det er GamerMag som kommer til å komme ut på toppen i dag? Ja, jeg tror det er veldig jevnt. Jeg vil nesten påstå at Supergodt Smøgla kanskje har en minimal fordel, med tanke på at de har litt mer erfaring å spille mot disse topplagene. Team GamerMag er et solid lag. De har imponert ekstremt med i hvert fall god teamwork, og god ward control og teamfights. De minner meg litt om et ungt Celestial Gaming, egentlig, på måten de spiller. De har litt igjen å klatre igjen opp stigen, men Team GamerMag, de er blitt solide. De spiller bedre og bedre for hver gang jeg observerer de spiller en kamp. Dette er vel første gangen vi får de på første divisjonskamp på stream i Gamer.no-ligaen, så det er jo litt spennende å se hva nykommerne, om de kommer til å vinne seerne sine hjerter, fordi GamerMag, det er et utrolig morsomt lag å se på. De spiller veldig godt. De har noen små krinkel og kroker de må forbedre, kanskje litt individuelle skills, men det er definitivt et sterkt lag, og ja, jeg tror nok at de har ekstremt gode sjanser for i alle fall klare å ta ett game mot Supergodt Smøgla. Får vi se da, om talentene kan greie å hente seg opp klar for å møte gjennom veteranlaget Supergodt Smøgla. Supergodt Smøgla, de bytta også mye spillere. Det var nesten kun kapteinen Flaker som ble vedvarende fra det laget vi kjente til igjen i høst. Så vi ser da, om det er talentene eller veteranene som greier å ta seg inn, vi er inne i Pick and Bans. Jeg gleder meg allerede med å få fortgang. Det er to veldig spennende kamper foran oss i dag, og det er Team GamerMag som er på Blue Cell, kommer med First Ban, og som i nesten alle andre kamper, det blir Gnar som blir bannet først, og Cassiopeia, ekstremt populær midlane-champion i det siste, gjør ekstremt høy burst-skade, og Sneaky Taco er en av hans favoritt-champions. Ja, får se da, veldig raskt den faktisk dundrer igjennom, det ser ut som begge lagene har forberedt seg veldig for hva de er klare for. Vi skal ta ut, og vi ser det Sneaky Taco for GamerMag som skal plukke med seg Zed med en gang. Men vi har sett at Needly Jungle er noe Supergodt Smøgla virkelig liker å kose seg med. Ja, ut fra statistikkene jeg har sett av Supergodt Smøgla sine team practices i det siste, så har Johnny Poitoy spilt Needly Jungle omtrent 8 av 10 ganger, tror jeg, sånn statistisk sett. Så ja, jeg tror nok at det Needly var forberedt, og det nølte ikke i det hele tatt med å lokke den inn. Det at Team GamerMag også plukker opp Zed, det er ganske smart, fordi det er Tom sin kanskje aller sterkeste champion. Og jeg tror ikke det er akkurat de vil la Tom få Zed når det er så mange andre valg de må banne mot han.
Det var rett og slett et strategisk valg av Team Gamerag. Irelia står og svarer som Oscar også, og låser inn topplane sin veldig raskt her, og... Nå må nesten se over bandsene da, som står utenom. Gnar, Ari, Kalista, bandene bort for hensyn da, fra Team Gamermag. Og Cassiopeia, Riven og Jarvan, de tre bandsene etterpå fra Supergod. Så veldig, merk snodig, det ser ut som det er veldig individuelt valgte champions. De har valgt å ta bort fra hverandre. Tatt bort Zed der også. Så ser det blir nevnt. Jax gir jo et veldig potensiale for splitpushing her. Det gjør jo samme gjør jo Zedden også. Etter alle champions har begynt å tatt opp igjen i popularitet, så blir både bannet og valgt nå. Det tar ingen spesielt innovative endringer. Jeg synes nydelig en litt interessant utvikling i metaspillet så langt. Men foreløpig så ser vi også Kalista jo en ekstremt farlig champion. Jeg vet i alle fall at Big Fat and Black fra BX3 blir fått en bannet mot seg i hver eneste kamp han spiller. Ari er jo en av championene Tom har spilt ekstremt mye. Alle norske topplaner spiller jo både Gnar og Irelia, så det er jo åpenbart at det er championene der kommer til å vise sitt nærvær med portrettene under kampen. Så ja, det er tydeligvis planlegging gjort, litt research, men alle valgene er sterke valg som er populære blant spillerne, både i metan og innad i disse to lagene. Ser her at den nye supporten inn på Supergodsmøgla, Peder, som har kommet inn for denne runden her, får låst inn Nami på sin side med en eneste gang. Det er første gangen faktisk i liga så langt Nami har kommet inn for å bli spilt for. Det er jo veldig mye Janna og Thresh som foregår ut på support-sida for øyeblikket. Ja, det er litt spennende å se i hvert fall at det er noen supportspillere som går litt ut av metaen. Det er litt skuffende å se de samme championene om igjen og om igjen. Men jeg har lyst til å se litt variasjon. Den variasjonen får vi så klart med Nami. For å håpe at også at Peder klarer å spille den Nami på et høyt nivå, at vi blir skikkelig imponert. Og forløpig det er farlig å komme forbi de norske Thresherne og Jannene som ser per dags dato. Absolutt et spennende valg. Team Gamerag, de kjører en ganske standard botlane. De lokker inn den Thresher. Thresher er jo så utrolig sterk i alle situasjoner. Det er nesten ikke noe nerfer en gang, fordi abilityene hans i seg selv er så sterke at... Ja, det er skummelt å prøve å håndtere en Thresh. Du har rett det arsenalet Thresh bringer. I det kampen er bare å plukke av noen som en Blitzcrank, eller zone noen ut litt som en Janna, og få all den styrken du får med som Thresh. Og se da om det er Lava Sava som greier å imponere oss fram her. Og der ser vi hele laget faktisk til Gamermag er låst av med en gang. Og baserer seg mye rundt den splitpushingen for Jax, ser det ut som. Jeg elsker at Jax har kommet inn i meter igjen. Han har forsvunnet noen måneder, men han begynner endelig å bli plukket opp igjen. Vi så han ganske mye opp til sist sommer, så bare falt han nesten av hele meteren, både i Europa og Norge. Nesten ingen som spilte Jax i 3-4 måneder. Han ble litt nerfet, men nå endelig han begynner å komme frem igjen, fordi Jax er så gøy å se på når han først kommer og hamrer på det der på et tårn. Du kjenner den gode gamle Jax Ultimate-lyden bare... Tårnet går ned på få sekunder. Splitpushing helt, og det er jo en champion som fungerer fantastisk bra mot Irelia, som så oss i serie hver eneste game. Se da, nå når vi begynner å se 9 sekunder står igjen på klokka, og LeBlanc, eller Blank har vært over her. Holdt over hele minuttet igjennom. Skal vi se om det også det Tom ønsker da å gi svar på når favorittheltene hans Zed har blitt låst inn på den andre siden, og det er det. Da har vi laget klar foran oss, Smiley. Vi kan begynne å analysere oss fram til hvilket av lagene vi synes ser gode ut på forkant. Personlig så liker jeg Supergoat-smøgler sin nye stil. De har bevegt seg over til en veldig aggressiv spillestil. Tom er jo kjent for at han nesten utelukkende spiller Assassins. Han er som en liten... En ung Hattrix. Han er kanskje eldre enn Hattrix, men han begynner å minne litt. Spiller ekstremt aggressivt. Han prøver å spille bare Assassins. Han vil jakte etter kills. Han er kanskje ikke like... Ja, Reckless, som jeg nesten vil si Hattrix er. Han spiller aggressivt godt. Flaker også, nesten alle hans top-champions er basert på kunne gjøre skade, kunne duellere, gå for kills. Spiller Irelia, spiller Lissandra, spiller Gnar. Noen champions som virkelig kan slåss, bare gjør litt kraft i seg. Han har lyst til å prøve å carry kamper. Johnny Boyta også, han begynner å spille en del Needly og Needly. Høyt mobil, gjør mye skade. Og, ja, det er en aggressiv kompensjon, og det ser du absolutt også vise seg i botten. Graves, for eksempel. Supermobil, superaggressiv, in your face, høy burst-skade. Jeg regner med at Supergodsmøgler, de har en nydelig kompensjon akkurat nå for å kunne gjøre ekstremt mye skade, plukke ut kills på Gamermag. Nå gjelder det bare å se om de kommer seg forbi denne farlige teamfight-veggen, synkroniseringen som Gamermag er kjent for. Få se da, hvem som skal vise frem om de har det teamfight-potensialet. 5 mot 5
eller om han bare kommer til å basere seg om å si ok, Gamermag, vi skal bare prøve å holde oss sammen her, og så bare sender vi ut Dark Zelda i enten topp eller botlane, bare for å prøve å se om han ikke kan få satt den split-pushingen i gang, og prøve å se om Sobegod ikke greier å svare på det godt nok. Tror du at de med Jacks valget her setter basert seg rundt på å prøve å få han i gang tidlig, prøve å slå ned Irelia et par ganger tidlig med en Lee Sin gang? Ja, det er definitivt mulig. Vi ser jo denne mobiliteten de har. Alle spillerne på Gamermag har gap closers. De får gjøre godt, de kan ganka, de kan rotere veldig godt. De er avhengig av at de får dette til da. Jeg tror de kan det. Jax er jo veldig aggressiv når han først ser en åpning. Hopper han rett inn, stønner, gjør veldig mye skade. Lee Sin, hvis han klarer å treffe skillsene sine rett nok, med, kombinert med abilityene til resten av laget sitt, kan de klare å få noen kills ganske godt. De har tidlig burst-skade, de skal kunne klare å plukke opp kills, så det kan bli ekstremt aggressivt for begge lag. De har aggressiv kompensjon av begge to, så de kommer til å bli direkte overrasket hvis ikke dette blir en blodfest i kills fra begge sider. Det er så farlig kompensjon her, jeg gleder meg. Jeg får håpe vi starter av tidlig, at det kanskje på skal tippe fra første minuttmerke allerede, at vi kanskje kan få se noe skje allerede da, ut med de to lagene seg imellom. Jeg er jo så kjempespent på å se og håpe at, i motsetning til enkelte kamper som vi har sett tidligere, som da bare drar ut metodisk lange, sånn som også Nuke-Duck med å vise fram for Norge, med å spille veldig langsigende serier. At det her skal bli en fullstendig blodbad de to lagene imellom. Det er jo veldig mye champions, og veldig tidlig for gode power spikes. Da kanskje unntaket Jax som kommer i gang litt senere, men det er ikke noe tvil, spesielt i midlin. LeBlanc mot Zed. Her kan det skje veldig mye smiling. Det er en og det. Ja, det er spennende. Egentlig er jo Team Gamermag det type lag som liker å dra det ut til late game. Men nå har de en sånn aggressiv komposisjon, så det kan enten være at de brenner seg totalt på det, eller at de får det virkelig til å fungere. Supergodt smøgler. De har jo vært kjent for at de nylig har rett og slett flyttet om på spillene sine. Flaker pleide jo å være midlaner, for eksempel. Tom, han var jo alltid midlaner. Johnny Boytoy, han var vel en toplaner, så å si, hvis jeg husker rett. Så ja, de har hatt en del rotasjoner, tilpassning av nye roller. De har gjort det veldig, veldig sterkt. De har trent ekstremt mye. I alle fall, hvis jeg skal tro alle disse stats-screenshotsene jeg får av spillerne dagen lang. Ja, det blir utrolig spennende. Jeg tror kanskje at kampen er litt sånn 60% i favør av supergodsmøgler, nettopp fra basert på tidligere observasjoner, men jeg tror virkelig at Gamermag, de har det som skal til for å bite hardt fra seg. Det blir en tøff kamp, og det skal ikke bli lett for supergods. Se da, når vi går inn, altså, om det får det lett, om det blir tøft for supergodt, eller han er kjent å ta seg forholdsvis lett over motspillelaget sitt. Vi må nevne det, Gamermag og supergodt, begge to har hatt en veldig tøff start ut på sesongen her, der Gamermag har blitt smekket ned 0-2 mot Celestial Gaming, og de virkelig må prøve å hente igjen litt av æra, og vise dem at de har også det talentfulle laget, som virkelig kan ta seg opp og kjempe mot toppen av Norge, også utover både sesongen her, og ikke minst da vise seg fram for videre spill i Norge, men supergodt. Du gir dem kanskje et lite favorittstempel her, Smiley. Jeg er spent på å se hva folk syns i chatten om hvilke av lagene som ser best ut på forkant her. Bare å si deres mening, så jeg ser da om Team Gamermag kan følge opp det presset som nå ligger på dem i deres første livesending av kampen de spiller. Ja, det er utrolig morsomt. Vi ser jo at vi begynner ekstremt kjapt ut i kampen. Begge lag pinger mot bottom tri-bush. Vi vet allerede at det er Team Gamermag som kommer til å være der først i den tri-bushen. Skal det bli noe action her? Vi ser også Sneaky Taco, han er den eneste som sprer seg vekk. Det kan bli aggressivt. Nei! Supergodsmøgler, de går samlet mot Mid-River i stedet for. Se her, Sneaky Taco stående ganske alene. Ingen bevegelse av dem får, og så ser de alle sammen med Ward, så da er det muligheten derimot for at det er dem som setter på en felle her, hvis de samler seg. Da ser de pinga også av Gamermag, samler seg samtidig i bushen. Bushen, hører vi si det, med i busken her. Nå plutselig noen fra Supergod begynner å tenke at ok, nå skal vi bare kutte ned inn for å komme oss tilbake til lane eller ta seg med. Se dem her, samtlige fem. Se her, ja, de er forsiktige. Ta seg tilbake den veien de kom. Man venter og ser, nå skal Gamermag prøve seg på et litt sneaky triks. De kan prøve å lokke ut motstandere, men nei, de tar ingen unødvendig sjanse. De har lyst til å prøve å fange noen i tri-bush. De roterte ikke rundt. Dessverre kunne det vært tidlig aggresjon. Men jeg tror ikke vi må vente lenge før vi ser First Blood komme inn. Ja, men å si det at nå synes jeg han blir her overrasket lenge. Jax for eksempel her vil ikke ha mulighet til å komme seg opp i lane i det tidspunktet han får til skade. De tror fortsatt at Supergod befinner seg rundt her, og det er for dem også å se på Warden at her var samtlige fem.
Så det her har rett og slett Gamerbag blitt rett og slett litt rundspilt i et lite mindgame der alle fem her, og det må Dark Zelda teleportere seg tilbake til Lane her. Ja, det er godt mulig. Han har jo tid på når han skal nok kunne klare å springe opp der uten å miste alt for mange minions. Det var litt langsomt. De håpte muligens at Super Ghost Smuggler skal holde seg der litt ekstra lenge og plukke opp et kill. Jeg tror kanskje de har en sterkere level 1. Vanskelig å si for Team Gamermag, men det får vi heller aldri vite akkurat nå. Bare vente til de møter E-Lane. Nei, det ser faktisk ut at Dark Zelda går litt jungle-stil. Begynner på Wolves. Starter ut med å prøve å få med seg den level-fordelen er å få erfaringer tidlig fra en jungle camp, og ja, hvorfor ikke? Du har jo muligheten, kommer nok helt sikkert alt å dra tilbake og så teleportere seg tilbake igjen. Men det botlane her, den virkelig dytter litt på hverandre. Så jeg håper du får rett, Smiley. Det ser ut som det kan bli en blodfest med måten de hundrer på hverandre. Allerede er level 1. Ja, det skal bli ekstremt spennende. Vi ser med allerede telefonen kom ut av Dark Zelda, ja. Det var sånn du hadde predikert, Eskil. Jeg har en god level for det allerede. Det skal bli interessant å se hvor mye han får gjort med det. Det er interessant taktikk. Man har sett veldig mange spillere har gjort. Jeg husker ikke hvem var som gjorde det. Det var i norske scener at noen kjørte en Saiyan som stakk av motstanders blue buff. Kom med passen sin, dødde muligens, fikk blue buffen, teleporterte seg tilbake i lane, level 2, med blue buff. Utrolig spennende åpning er det i spillet der, nå så blue buffs overlever gjennom det. Lavasava låses fast i en god kombinasjon der Peder viser seg fram. Det er hans første kamp. Offisiell turnering sammen med laget sitt supergodt, så at han greier å vise seg fram her og lukte tidlig på å være aggressiv. Det gikk jeg veldig godt å se, og jeg tror supergodt er ganske overraskende selvtillitsfull kommende inn foran kampen. Ja, det er bare å vente og se. Det er aggressive komposisjoner. Lavasava, at han ble fanget ut av, det er ikke katastrofe, for han har fast items. Han har helt potions som han ser ikke ut og har helt lyst til å bruke enda, men health regen hans er her. Det her er første gang det som vi kanskje tenkte, at han prøvde seg opp her i toppen for å sende Jax ut tidlig. Faker kommer seg fint ut tilbake, blir tvunget til å bruke flash. Og da åpner seg for at Onikan og Dark Zelda kanskje prøver seg i et par kombinasjoner igjen sammen. Ja, det var faktisk veldig godt gjort at de klarer å tvinge ut den flashen. Det gjør det mye vanskeligere for Faker, for han vet ikke... Han kan ikke være så aggressiv, han har ikke flash lenger. Han mangler ward-kontroll, for det er fortsatt så tidlig i kampen. Så hvis Onichan er litt ekstra smart nå, holder han seg i nærheten av top-lane. Vi ser jo at Johnny Boyta, han er ikke så veldig lengt ifra. Kan bli et tidlig aggresjon, men Faker kjører en defensiv farm under tårnet. Han har lyst på den flashen tilbake før han går aggressiv mot en veldig farlig Jax. Sneaky Taco og Tom begynner å danse for andre. Vi får se da når den blir level 6. Hvem? For det her i midlane, jeg føler det er størst potensialet for 1v1 å virkelig skille seg ut i laget sitt som den. Som har muligheten til å bare løfte resten av laget på ryggen og si, vet du hva gutta, her ryggsekken tar jeg. Ja, det er vanskelig å se hvem som kommer til å vinne mid, for det er to aggressive Assassin Champions, og hvis en av dem får fordel, så kan de virkelig snobbe ekstremt hardt. Det er vanskelig å gjøre comeback selv om du egentlig er en sterkere spiller. Kommer seg tilbake mot en assassin mid på egne premisser. Det er en veldig vanskelig jobb. Det er veldig få som klarer å gjøre det. Det går an, men å ligge bare faller bakpå, det er utrolig skummelt. De sitter på hverandre så langt, så det er fine som blir plukket. Blir også tvinget at de har brukt flashen sin her tidlig. Da er det to mann fra supergodt smuggler som har blitt tvunget å bruke flashene her med en gang, og Team Gamermag viser at ok, vi ble kanskje lurt i begynnelsen i jungelen. Vi skal ikke greie å stoppe oss ned så enkelt. Ja, det er lett å sagt gjort. Det er veldig jevnt mellom disse lagene. De prøver å være aggressiv, men det skal bli spennende. Jeg tror at når vi først kommer til det punktet at vi ser first blood og sånn, kommer vi til å se ekstremt rask reaksjon på stikker med for eksempel dragen. Det er mulig at noe skjer i topplane akkurat nå. Johnny Boyta beveger seg bakfra, men Zelda, han lukter lunto. Åh, viser seg frem, blir så tvunget å bruke flash der, det er så vidt. Så Johnny Boyta lå og lekt med tanker på om han skulle hoppe inn også i kugelform der, men valgte å spare unna på kuttet, men det skulle ikke mer til, for at nå flashen er nede for begge de to i toppen. Det virker som om begge lagene skal si, vet du hva, vi skal få vår mann foran. Om det i regel er Jax, det får vi se på. Åh, der går Lama seg, og det er han som starter ut aggressivt, den går for Peder, men han bommer så vidt det er på hooken, og da får Peder seg unna selv uten flash som ble brent tidligere. Men Lavasava prøver på å få det i gang. Og for noe place det var han prøvde seg på det her.
Ja, det var så fantastisk forsøk på aggresjon der. Lavas har gjort nesten alt rett med at han bommet den hooken etterpå. De klarte ikke å treffe crowdkontrollen på Peder. Det var så nærmere gikk ned. Utrolig sterkt forsøk, men nei. Det er rett og slett det at de bommet. Mangel på crowdkontrolleffekter. Og de ikke traff disse. Det var det som var nøkkelen der. Peder var så nærmere å gå ned, men han klarte akkurat å disengage. Han fikk en god bubble til å klare å knocke opp motstanderen, så kjøpte han den lille tiden han trengte. Det var close call, men det var veldig godt spilt av Supergod Smuggler sin botlane. Det blir jo som det er, hvis du bommer death-senten, så får du selvfølgelig ikke kill, men kanskje han gjør det her? Nei, igjen Lava, så var helt ute å kjøre med death-senten, så får vi se da, her er Johnny Boytoy. Og nå ser han veldig langt fremme her, Lava, så har ikke flash. Det har Johnny Boytoy, hvis han ønsker å komme for noe, kan det bli first blood her nede? Lava, så da. Johnny Boytoy med det siste svidet treffer han. Og da er det Nidalee Jungle og Supergoat Smuggler, som greier å vise seg frem med å få den første. Det fungerte overraskende mye bedre enn jeg forventet med den nydelige jungle. Nydelig spilt av Johnny Boytoy. De klarte å zone han ut, tvingte han under tårnet der han ikke hadde muligheter til å dodge oss veldig godt for lavasava. Et siste spil var alt som trengtes. De brente så mange summoners, men det var definitivt verdt det for Supergod Smuggler. First blood i botlane. Skillshots er vanskelig. Veldig, veldig vanskelig, men det tyder på at det er Johnny Boytoy som ønsker å starte ballet med å vise frem sine treffsikkerheter, mens vi ser Dark Zelda går veldig lavt. Fortsatt så vidt unna her og Faker. Ja, kanskje det her er det Supergod trengt. Bare få en liten dytt fra botlane, og så sett alle sammen på høy gire. Ja, de begynner å trekke fra i omtrent samtlige lanes egentlig når Supergod smøller. De spiller aggressivt, de spiller kalkulert. De begynner å ta igjen på farms så å si alt. De sliter litt på farm i midlane. Toplane Aurelia begynner å vise sin styrke over Jax. De må bare vente til de når det power spike sweet spoten. Botlane begynner å trekke fra. De klarte å sikre det ene killen nede. To assists på botlane deres. Det er litt grann penger å ha. Det er en grei fordel. Men jevnt over. Det er cirka 2800 gull ledelse. Det er ikke så veldig lite å ha på bare 8 minutter og 45 sekunder inn i kampen. Altså, jeg må si det sånn når vi ser på det. Altså, vi ser også Jackson her. Vampire Scepter bygges ut med E, så han får greie å prøve å holde seg litt bedre inn i den lane-fasen. Hva tolker du ut av det, Smiley? Ja, det er jo, når du går med den Vampire Scepter, da går du enten for en rask mid-game damage burst, eller at du rett og slett trenger den sustain. Jeg tror nok muligens hun har lyst til å få den itemet for å kunne kjøpe Blade of the Ruin King, for den slowen, den life sustainen, rett og slett kunne gå for kills. Jeg tror det signaliserer en mid-game aggresjon, gå for kill, jakta på det, prøve å carry alene fra top lane. Nå begge junglerne beveger seg i nærheten av toppen igjen. Det der, det er begge to har lagt ned presset så mye, nesten til det punktet. Det er begge to har tilbake flash igjen. Vi ser Flaker har fått tilbake igjen sin flash fra den falt helt i begynnelsen av kampen. Men både Onichan og Johnny Boytoy er helt der oppe og gjør seg klart å gå inn hvis de skulle åpne seg en mulighet. Jeg prøver å lete etter åpninger i begge lag, men ser også at wardingen har begynt å bli ganske god. De ser en del i elven både i topp og øvre og nedre halvdel av elven. Det er godt spilt, det er vanskelig for å komme inn med en gang, spesielt i botlane, Supergod Smuggler, og dekker seg solid i både toplane og botlane. Det blir vanskelig å ganka dem, i hvert fall når de har disse escapene sine. Og motstanderen mangler crowd control. Og se, nå ser det ut som det er to ulike lanes som skal foregå på. Johnny Boytoy i toppen, mens Onichan beveger seg ned langs bunnen og sniker seg rundt for å komme seg på nedsida av der det er ward. Så her ser vi Johnny Boytoy, den som ønsker å gå inn første Dark Zelda. Har du mulighet til å komme deg ut av? Det ser ut som det blir for enkelt. Og da får også Flaker med seg sitt første kill for dagen. Johnny Boytoy er med, og er den mannen som får ting til å skje akkurat nå. I det, Gamermag starter en litt grådig drage. Ja, det er den mobilitetsfordelen de har, Gamermag, at de går så aggressivt tilbake. De skjønte Johnny Boytoy var i topplane. Jeg mister kanskje spilleren vår der, men vi kontrer med en drage. Og den bonusen de får, det er så utrolig stor power spike når de begynner å kampe med noen drage på. Og se her, Gamermag, her er det 3-2 også, hvis de greier å finne noen defsen. Og Lavasava så vidt igjen, men han treffer på Johnny Boytoy. Snikker Taco, venter veldig lenge før han hopper inn. Der går det inn multimøtet sin. Men det ser ut som at Tom ikke har noe problem med å bare hoppe på sine distortions ut derifra. Ja, de spiller ganske aggressivt. De forsøker å kill, men engagerne til Gamermag er så avhengige av at Lavasava treffer hooken sin. Han har ikke klart å truffe dem enda, og det kan bli ekstremt viktig for de late game. Ja, forløpig, han treffer ikke. Han må bare kaste dem ut litt tilfeldig. Jeg har troen på det, men foreløpig, Gamermag, de har gjort seg for avhengig av supporten sin. Og de får liksom ikke rotert
supporten sin litt. De får ikke gi den gode muligheter. De har børskaden, men det er ikke så lett å fange heller supergodsmøgler sin linje, så det er en litt skummel posisjon for gamer jeg å være i. Kan gå ekstremt godt, men det kan jo være veldig risikabelt. Tom er det vi ser her et lite øyeblikk. Enda ikke fått sjansen til å vise seg fram sånn som han ønsker her i midlen, at han også kan vinne en mot en. Taco, snikker Taco, den er jo virkelig å få skaden til plass, Johnny Boytoy. Og nå ser vi også Onichan, rett i nærheten, ønsker å få ting til å skje. Men det er Onichan som faktisk flasher seg framover. For å se om han ikke kan treffe og ha noen skade, men akkurat ikke Johnny Boytoy. Så faktisk inn her, heldig med at snikker Taco ikke er klar med sin deathmark. Og fortsatt på cooldown dessverre. Ekstremt aggressivt forsøk på Odichan der, men ja, det så ut at han bare, jeg vet ikke hvorfor han brukte av ultimaten på den distortion, han skjønte jo at det ikke var, han så flashen komme ut. Det var en interessant spill, jeg må gi dem litt applaus for forsøk på et aggressivt kill der, men Odichan får liksom ikke gankene sine til å fungere helt enda. Det var akkurat det, de er nesten i mål, Team Gamer i denne kampen, men de får liksom ingenting til å fungere. Jeg har liksom ikke helt godt GamerMag sin vei nå på det som har foregått i det vi ser Johnny Boytoy igjen være oppe i toppen og få ting til å skje, og da det er to ganger du har falt deg Dark Zelda. Selv med startplay mot Bader Runding så går det ikke helt veien. Det er mens Niko Taco man prøver seg på Tom, har han skal at Tom er langt inn i motstanderens territorium akkurat nå for å prøve å komme seg bort. Se da om han får muligheten allikevel, Niko Tom ser det som han ønsker å... Ja, ikke ønsker å følge etter Tom der med at det vil bli på vanskelig, så får han faktisk akkurat Tom seg. Ja, og Chase en LeBlanc er ikke den letteste jobben i verden. Han får da hvertfall pushe inn. La oss sammen, se her, det er den første gangen du faktisk trenger, men så bommer du rett etterpå da. Yeah. Du kan treffe på det, du kan treffe på Heraldsvitt, Death Sentinel, hvis du bommer på flane etterpå, så selvfølgelig blir det vanskelig. Ser vi dobbelt teleport kommer inn samtidig, prøve å se om jeg ikke kan få til noe her, Faker. Får seg akkurat ut. Igjen liksom Curse of Gamemag, de klarer det nesten, akkurat ikke i mål, de gjør det nesten, men de bare trenger den lille powerspacken, de kommer igjennom for å finne den åpningen. Det kommer til å gå så utrolig sterkt for dem, for foreløpig, du ser at de spiller solide kamper, blir det veldig sterkt, de har damage-potensialet du kunne klare å vinne mot supergodsmøgler i en straight-up teamfight. Men ja, det er, som sagt, det er veldig avhengig av Lavasarvet sin initiate. Så akkurat nå så har du fått rett i det at det ble et blodbad og litt av en fest her, Smiley. Men akkurat nå så er det kun for Supergoat. Eneste som har gått Game Magazine for er jo når de tok av den veldig grådige dragen, og så var rett og slett reaksjonen for sen på Supergoat. Så dragen er i favor til Game Mag. Og ingen tårn som har falt her enda. Så det er ikke noen som har falt for mye av hvertfall på farm. Vi ser at slitt litt her i toppen Dark Zelda. Men hvis Jax greier å holde seg inne, selvfølgelig så vil han ha muligheten til å se Flaker. Legner ganske mye skade på Zelda, blir nødt til å flashe, og så går under tårnet til og med! Har skade på skade til Ete vil ta, i tillegg til at Lavasava er imens! Treff på Osti, får du svaret på direkten her, GamerMag? Her er Johnny Boytoy, det kan fort bli enda verre enn tiltenkt! Får flashe så vidt mot der, Lavasava. Skal vi se da, Lavasava går aggressivt fram igjen, men det er mye skade. Peder blir plukket fram veldig langt fremme, men for en bombe også treff på! Og da er Johnny Boytoy sin tredje kill på dagen! Før midlane, og Onichan dukker opp, og det her er blodbadet vi leter etter så lenge. Til slutt så ser det ut som Onichan får det med en T. Det gjør det ut som han får svart 2-2 her nede i botlane. Endelig nå som ikke bare går supergodt sin vei. Vi skal ta en titt på den kampen en gang til for å skjønne oss på det blodbadet. Ja, så jeg at de klarte å trekke seg under GamerMag, men de kjente jo plutselig veldig fort, vet du hva, vi får backup, men det var ikke nok. Lavasava, han var i en utrolig farlig posisjon, lav HP. Nesten at Pedrikken, han ble redd akkurat av healen til Oski. Klarte å få nok opp Lavasava, han går ned, men de bruker så utrolig mye tid der. De står og venter veldig lenge, så Onichan og Snike kommer inn fra siden, uten problemer, blir Tom plukket opp. De prøver å jakte så mye de kan. Han ble akkurat plukket opp der på slutten. Det var faktisk en annen spiller som gikk ned først, Johnny Boytoy. De var sett en 2-for-2 at gamer klarte å snu den rundt. De ble der litt lenge, de var litt aggressive, men de kjøpte den tiden de trengte. En solid comeback av Team GamerMag. Godt spilt. Men jeg må også si at den mobiliteten Johnny Boytoy har, han har den presensen på kartet. Han er overalt, og det hjelper Supergodsmøgler så utrolig mye i sin aggressive spill. Altså, jeg må innrømme det at jeg vet nesten ikke om jeg har skjønt noe mer av den teamfighten, selv om vi så den en gang til så rotet og hadde frem og tilbake. Men endelig, da har jeg skrevet meg, jeg fikk endelig svar
stopper en av de bevegelsene de har prøvd seg på, og fikk svart hvertfall 2-2. Det som holdt på å bli katastrofalt, med snøballen som fortsetter å rulle på Supercons-mødlet. Ja, de har en veldig sterk komposisjon, GamerMag. Jeg har troen på at de kommer til å gjøre et gigantisk comeback. Foreløpig ligger de bak en litt skummelt langt bak i Supercons-mødlet egentlig. De har jo den fine first dragon-buffen, men de begynner å tape på kills, og de kan vinne teamfights. De må bare gjøre det. Må bare gjøre det, det er en riktig måte å beskrive det på. Se nå at spesielt Dagsel i toppen har slitt veldig mot Flaker etter at han har fått 2 kills og blitt rullende i vei takket være Johnny Boytoy som har vært der oppe 3 ganger i toppen. Det er 110 mot 150 i Farm DT mellom. Så GamerMag, de må nok rett og slett innse at ok, vi kjente å slite litt i teamfight videre fremover, for Dagsel har ikke den styrken som skal til. Så jeg ser nå rundt dragen. Startes opp av Supergoat. De ser etter mulighetene for å komme inn, men jeg tror ikke de tør. Ser du av som at dragen kommer til å gå med. Ah, Onisom, greier du av stjernen? Skal vi se. Han prøver det. Ja, at GamerMag egentlig bare går opp den dragen var litt interessant dag selv da. Vi visste at de ikke hadde teleporten. Han var i top lane. Flaker hadde forberedt seg for denne kampen. Han hadde allerede rotert ned. En fantastisk, rett og slett, outzoning av team GamerMag. Supergodt som har spilt den bra. Klarte å sikre seg den dragen. De har begynt å jevne ut forskjellene lagene imellom. De klarte kontra med tårn i top lane GamerMag. De begynner virkelig å kjenne presset. De har klart å tatt 2 tårn. Supergodt har ikke klart å tatt den eneste enda. Men den fordelen kommer til å endre seg ganske fort. Onichan går veldig dypt inn, men jeg fikk både topptårnet og bunntårnet der faktisk. Så de tar igjen GamerMag med å få med seg et par mål i hvert fall på veien. Selv om det er ting som går også i GamerMag sin favør, så det er ikke fullt så langt bak den ligger, så vi kanskje frykter et øyeblikk. Men det er nok spesielt Jackson, de må vente lenge på for å prøve å hente seg tilbake igjen inn i det hele. Skal vi se noe GamerMag, det blir et tålmodighetsspill, der de bare må prøve å plukke av enkelte mål. Hvis den får muret. Dere skal se, her ser det ut som de skal prøve å dive seg under Blast Nord. Det er akkurat unna. Jeg tror han skjønte veldig fort at det var litt dumme det å gå litt aggressivt der. Han reagerte fort. Både Onichan og Lavastava kom for å assistere, men de var alt for sent. Supergod Smugler tar og kontra den 2-tårndelsen veldig fort igjen mot Team GamerMag. Nå er begge lag klart at det er 2 tårn, men det fortsetter 2000 gull ledelse til Supergoat. Både jungleren og topplanen deres er solid sterke denne kampen. Den Aurelian, når den har scalet litt lenger opp, kommer til å bli så farlig for GamerMag å prøve å håndtere. Vi får se da, Johnny Boytoy spilt vanvittig godt så langt, og han ser han tilsvarer det han kjøper også. Magi's allerede på vei og på plass. 5-6 var langt, vi får se hvor mange det kan bli. I det også i år, Johnny Boytoy prøver å sette opp Blast Nord til å komme for langt fram. De leter vel etter muligheten for det spydet, for de popper inn her. Og der er Peder faktisk som blir sittende alene litt for lenge. Får seg akkurat unna i rive. Og da blir det, ser ut som en double kill allikevel. I favør Supergoat i det Johnny Boytoy ser så raskt han er i det han hopper seg ned på Lavastava her. Gir Flay til å hoppe akkurat unna, men det er ikke nok. De gir faktisk Tom til med den killen. Så er det sneaky taco. Du må desperat komme seg bort og får nesten med seg også i døden. Det er på 50 HP, men det går ikke helt rett for GamerMag allikevel. Det er Supergoat som fortsetter, takket mye været Johnny Boytoy, og tar videre med seg ledelseskampen. Det er så utrolig hvor mange situasjoner Peder befinner seg etter en akkurat klar ønske på med minimalt med HP. Jeg tror det der var fjerde gangen vi allerede sett denne kampen, at han har under 3% HP igjen og overleve. Ja, det er nesten uheldig for GamerMag. Enten det, eller så er Peder plutselig en av Norges beste support-spillere. Det er at han klarer å overleve og finne sånne situasjoner. Det er ikke at GamerMag går så dypt inn for å ta han. De får det aldri til. Peder overlever gang på gang. Det er farlig, altså. Det kan være at det bare er litt tilfeldig, og ting går rett og slett ikke GamerMag sin vei. Men foreløpig at det er at Peder har overlevd så mange ganger, de sørger for at Supergodsmagler klarer å holde en solid ledelse. Oi. Ja, hva sa det? I det vi ser Lavastava i blokka av helt alene, der skulle du ikke befinne deg, dessverre, kjære Thresh. Helt alene, og da åpnes midttårnet også, for at han kan plukke det av imens. Ja, så prøver du faktisk å stikke av. Ja, det sier jo bare, jeg håper å si, GamerMag, de har jo midtet oss om Celestial Gaming, og hvis det er noe Celestial Gaming også har vist seg at de greier å hente seg tilbake igjen når det drar utover i late game teamfights. Så vi skal se nå at GamerMag, hvis de greier å holde tålmodigheten for oss, så virker de samler seg sammen når det er snakk om 5 mot 5. Yeah.
Ja, det ble mest interessant å se at Dark Cellar, han gikk faktisk for Blade of the Rune King, selv om han ligger bak. Det er utrolig farlig uten jungle hjelp. Går veldig dypt inne, helt alene, men gikk flashe ut der også, var litt redd. Et øyeblikk, Airmag ser litt stresset ut her for livesending. Supergodt. Ut av dem nå, prøv å legge presset videre på, hold denne ledelsen og dra det videre inn i kampen. Ja, det er alt for tidlig å prøve å predikere noe som helst, men de begynner å trekke godt ifra Supergodsmøgler. De har en 7 kill ledelse. Klarer fortsatt sikkert å holde følge i Objectives Gamermag. Men det er bare et spørsmål til hvordan dette fortsetter. Lava Sava igjen, Boomen Hook! Veldig lav resten av laget. Eda derimot, men han får seg ikke bort. Det samme gjør med Dark Zelda, får seg heller ikke av gårde. Og da er det fire mann plutselig, og skal vi se Onishan også, at det er en rå ace, det er det! I det Johnny Boytoy plukker opp den siste igjen, det er hans fjerde for dagen. Vi er nødt til å ta en titt på det en gang til. Altså, Gamermag, de hadde egentlig en ganske grei lokasjon, men Onichan var ute av posisjon, de prøvde å gå litt taget sitt, lave seg med bombe-initiaten sin, og vi ser hvor utrolig sterk Flaker er. Han rett og slett runde, bare avslutter livet til alle Gamermag-spillerne bakfra. Han går fra spiller til spiller, Gamermag, de prøver å unnslippe, men de får ikke gjort skaden, de henger så langt bak. Til slutt var det bare en liten clean-up duty for Johnny Boytoy, og jakta ned en clean 5 ace, utrolig solid for Supergodsmøgler. Kontra tilbake nå, og sikrer seg et inhibitor-tårn i tillegg. Kampen begynner å gå ut av kontroll. Dette er ikke den formodigheten vi håpet skulle få se fra Gamermag. De har blitt plukket rett fra hverandre nå, og Supergods har gjort alt riktig i teamfights for å plukke seg med, og Flaker. Det er å si veldig imponerende der, at han går rett inn fra kanten og avskjærer motspillene sine på direkten så. Får vi se da, det er 14 kills mot 2, og det ser ut til at blodbadet skal føre inn i en massakre. Da er det til Gamermag. Prøv å avslutte hele den naken inhibitor. Så er det helt alene, og en drage på vei her. Ja, dette kan bli en utrolig farlig teamfight. Jeg tror ikke Gamermag har lyst til å påslå at den går i hvert fall ekstremt aggressivt. Snikketago er ikke redd for å gå inn alene og gjøre mye skade på 3 medlemmer. Men det er ikke nok av falsk slutt alene. Får vi se da, Flaker låser ned Odichan. Lava Sava greier å hente ned bort, og ja, de sliter med å plukke ut de siste medlemmene. Men imens så har Gamermag blitt hentet av dragen. Det ser ut som den igjen skal gå over i favør på Supergold. Så bortsett fra den første har plukket med begge de to neste dragene i sin favør. Gamermag, de har slettet veldig mye med rotasjonene sine og posisjoneringen sin spesielt. De går litt aggressivt, akkurat nå så Mugga sniket tak og skjønte, ok, jeg gikk litt for aggressivt, laget var ikke der til å backe han opp. Han gikk dessverre ned, de måtte gi tapt på dragen i tillegg. Det er liksom bare øker og øker for Supergodsmøgler. Gamermag, jeg vet ikke helt om det er nerver eller noe sånt. Det ser ikke ut at de er synkronisert optimalt foreløpig. De hadde kanskje også regnet med at Dark Zelda kommer til å være mye, mye større utslagsgivende kraft i topplane. Det har han dessverre ikke vært. Han ble rett og slett campet litt for hardt av Johnny Boytoy. Men Johnny Boytoy, han tror synes jeg er den spilleren som har spilt mest solid på Supergodsmøgler så langt. Han har vist frem at det var ikke bare det at han har spilt mange kamper og trent seg frem. John Lidley virkelig viser frem styrken som jeg kan gå og se der på ett spil som treffer på Stigetako. Halvveis ned alene. Treffet nesten på den. Nummer 2 også. Da ser jeg da med Zed på vei tilbake hjem. Tør de å gå inn for å plukke opp med seg en tibetørn også her. Flaker er ute og ser etter folk langs kanten. Ikke redd for å gå dypt inn. Se så mye skade på medlemmene. Det er som en gang de greier å låse av ett target. Så er det plutselig både Nami og Johnny Boyta. De plukker med seg. Oski, Oski. En er nok skade til å plukke seg. Flaker går rett ut med en gang. Og da tar de plutselig med seg 2. Skal vi se da. Om de greier å få med seg mer Anna enn en inhibitor også, for det er 2 mann og en inhibitor bare i det ene av dem ble plukket. Det var Oski, det var AD-carryen som ble plukket der på 2-1-12, og det sier litt om hvor styrken er plassert på det laget her. Ja, nå har gulledelsen bare gått totalt ut av kontroll. De steget så mye som 10.000 på veldig kort tid i favor av Supergodsmøgler. De plukket opp kill etter kill. Den der var så utrolig fin initiert fra Team Gamermag. Men de var rett og slett ikke sterke nok. De klarte ikke å børste ned Oski, som ble plukket ut på frontlinen av Lava Sava. At de ikke klarte å børste ned der i det hele tatt. Fikk ikke ned halvparten av åpen engang. 2 av spillene deres ble smeltet ned. Resten av laget måtte ta retrett. De mistet inhibitoren sin. De kjenner press og Gamermag etter å ligge 10.000 gull bak etter bare 26 minutter inn i kampen. De trenger et veldig stort mirakel for å gjøre comeback. Jeg kan nevne det at Johnny Boytoy her allerede på 18 stacks på Majors. 18!
15 har kommet seg opp på med 6-0-9. Vi kunne jo tatt en avstemning om hvem som har skilt seg best ut I hele kampen, men det ikke noe tvil om at det her Jungo Nidalin til Roddy Boitoy må bannes ut I kamp nummer 2 som skal spilles rett etterpå, uavhengig av hvordan det går nå på slutten av kampen. Gamermag med 11.000 gull bak, det en sjanse her for at de kan hente seg tilbake Smiley? Det jo alltid en sjanse så lenge de ikke gir opp, men ja, det en skummelt risikabel sjanse som minimalt med comeback-potensialet. De kan prøve å rotere rundt, se om de klarer å plukke opp et, kills, et par kills hvis Supergodt smøgler splitpush litt for uvørent. De ser seg ikke for før de runder til hjørnet. Det nesten bare det de kan gjøre, prøve å trekke ut kampen, men vi må trekke ut kampen veldig lenge. I hvert fall I 20 minutter til må de prøve å dra ut kampen hvis de skal kunne klare å jevne ut forskjellene. Og de 20 minutterne, det nok den tid jeg ikke tror de har. Foreløpig Supergodt smøgler, de har en så gigantisk ledelse. De vet det. Så jeg dytter rett videre på. Dem har ikke tenkt å gjøre noe tabba som helst. Dem dytter bare strategisk det ene tårnet for det neste. Det vi ser dem med 5, så må 4 et lite øyeblikk. Det Tom oppe dypt inn for å se hvem han kan plukke med noen også. Det den ledelsen, og det sier så sitt at Gamemag, de gir ikke opp I hvert fall. For gud, han vet hvor mange som ville satt I denne situasjonen her og tenkt. Spesielt hvis de da satt og spilt, la oss si, på ladder I solo queue. Det som sagt, vet du hva gutta, det bare å trykke Steve in slash FF med en gang. Onichan, han prøver seg på en innsekk, enda for sleng Ossi tilbake igjen dessverre. Da får Flaker plukket med han også, og da det 5-4 I det de dytter inn på inhibitor tårn nummer 2. Det Johnny Boitoy. De faktisk alene og blir drept også her. Det shutdown. Faktisk på Johnny Boitoy som går tilbake ned igjen. EDT skal vi tro om det ble 9. Nei, det faktisk på 10 stacks på Magi's som faller der på direkten bare å plukke han med. Det var kanskje det du snakket om med å komme rundt hjørnet uten å følge helt med. Ja, men det var fortsatt veldig lite hjørne. De må komme seg rundt en 10-12 sånne hjørner til for å kunne gjøre et comeback. Men en god start. Klarer for den shutdown på Johnny Boitoy. Fjerner en høy av Magi-stacken hans på Needly. Det beste som kunne skje akkurat nå, men ja, de trenger veldig mange flere sånne små mirakler for å kunne få gjort noe. Greier I hvert fall å stoppe det her I beleiringa. Fra Supergold smøgler, vi har plukket Johnny Boitoy alene, så har de kjøpt seg et par minutter til. Og kanskje en drage neste drage nå på om ett minutt. Da ser det ut som Johnny Boitoy på vei direkte dit for å ta kontroll. Ja, absolutt. Det skal bli spennende å se om de prøver seg på en Baron for å gjøre et slags nådepush på Gamermag. Det fortsatt en solid ledelse. Det var en liten fordel til Gamermag å klare å plukke ut den Nidlin omsider. Men de trenger en god del sånn også. De må klare å ta ut Oski også. Han har overlevd ekstremt mange ganger. Peder har ikke gått ned enda. Det et lite mirakel I seg selv. De har spilt solid Supergodsmøgler. De har bare 3 kills til Gamermag så langt. De har et godt killer-team egentlig Gamermag. Men de har liksom ikke fått det til å fungere. Ting har ikke gått deres vei I det hele tatt. Nå tror jeg kanskje at de prøver å baita ut en Baron her. Supergodsmøgler. Og det kan bli utrolig farlig for Gamermag. Ser at Gamermag kanskje kommer til å da gå for draget I stedet for, ser om de ikke kan plukke med seg et mål og så komme seg rett hjem. Det finges også heftig fra Supergodt med at med en gang Barrett fall, så skal det gå rett mot det siste indre tårnet som igjen I topplane. Nå faller dragen, får med for Gamermag, og det jo bedre enn ingenting, det deres andre draget I kampen. Spørsmålet har du nå å si når de med 13, nesten 14.000 gull bak. Og det dyttes inn med Baron Nashor, med Hand of Baron Buffen, som står på samtlige medlemmer. Supergodt. Det kunne ikke skade I alle fall å forsøke på det, men de prøver I hvert fall å holde håp I livet og se om de klarer å få sånne Baron Dragon Buffs. Det bra å ha, men ja, det jo ikke så veldig lett heller. De må komme seg og bli en utrolig solid angrepslinje fra Supergodt-smøgler. Jeg vet ikke om de har tid nok til å kunne få gjort noe ut av det. Dragon buff nummer 2 deres så å si ubrukelig I deres nåværende situasjon. Det går aggressivt, tårnet tar ekstremt mye skade. Ja, Flaker tar ganske mye også, men de får med tårnet, og det kanskje det viktigste. Tom også går dypt ned på Onichan. Akkurat ikke nok skade til å ta med han, men det spiller kanskje ikke noen rolle. Han dør faktisk I bakgrunnen I det de bytter, 1-1. Det support mot midlener som faller der, Flaker. Sett man ønsker å prøve å få det mer, Oski, har du skadet som skadet? Det Flaker som tar med seg nummer 2. Og sett fantastisk, han tar med seg nummer 3 også, Onichan. Så vidt unna.
Men da er det fire mann til sammen som er nede. Tre av dem drept av Flaker, kapteinen selv. Den gode kan han prøve seg på Peter, men det er ikke nok. Det er en ace. Og da kommer GG ut også, og Surrender. Vi kommer til å gjøre oss galt å komme inn i kamp nummer to. Og Gamermag må rett og slett gjøre noen store endringer før de skal komme inn i kamp nummer to. Ja, de Gamermag spilte ikke dårlig, men Supergassmølle spilte rett og slett litt bedre. De klarte, jeg vet, det kan være at det var litt RNG-guard i noen av øyeblikkene der for Supergassmølle sin favør. Gamermag, de spilte solid, men det var ikke nok. Hvis vi tar Hearthstone-referanser, så var det ikke noen tvil om det var veldig mye Death Rattles som slo ut i hvert fall. Det er ikke sånn noe tvil om. Vi kommer til å ta en kort pause i det vi får håpe at Gamermag gjør det samme og henter seg sammen og gjør seg litt kjøligere, rett og slett. For det er kanskje noe av det mest brutale vi har vist fram i Telenor-ligaen så langt. Vi tar et par minutters pause, og så er vi straks tilbake igjen.